Her ligger det tåteflasker, vet du, og medisinflaskene som de har brukt. Som man sikkert skal få med seg på andre siden. Jeg har en liten sønn på 7 år, og som ser mor og si svinne hen. Dette er virkeligheten i dette landet her. I Sør-Afrika er 1 av 5 HIV-positive. Og noen av de som blir hardest rammet, er ungene som sitter igjen alene når foreldrene dør. Så er det bare å vente. En tabby seng er utrygg og rastløs. Dette er ikke lett å bare ta til seg uten at det faktisk kommer tårer og en blir rørt. Se på dette.